I sist film så viste jeg deg hvordan du opprettet en notatblokk eller en digital ringperm. Nå skal vi vise hvordan vi gjør som i den gammeldagse permen, hvordan vi oppretter faneark, forskjellige faneark for å organisere arbeidet vårt, slik at vi lett kan gå til et faneark og bla fram og finne den informasjonen som vi måtte ønske. Dette kaller vi for inndelinger eller faneark i OneNote, og nå skal vi gjøre dette digitalt slik at vi får et oversiktlig arbeidsmiljø når vi jobber i OneNote. Da går vi inn i OneNote, vi har vår helt nye notatblokk, og så trykker vi på den knappen her borte som heter pluss. Og da kommer det fram en ny inndeling, og den første vil jeg kalle IKT. Og så kan jeg trykke enter, og da har jeg fått et faneark som heter IKT. Jeg skal vise det en gang til. Jeg trykker på plussen, og så kaller jeg den for innlevering MOOC, og så trykker jeg enter. Legg merke til at denne får forskjellige farger av seg selv. Hvis du vil, så kan du gå inn og tilpasse fargene om du måtte ønske. Aller først her så har jeg en som heter ny inndeling uten titel. Enten kan jeg klikke to ganger sakte på den for å gi den en ny titel, eller i dette tilfellet så velger jeg å plassere muspila oppe på, høyre klikke og velge slett. Og så må jeg si ja til å slette dette fanearket. Så min notatblokk har nå foreløpig to faner. Jeg anbefaler deg, opprett faner når du trenger det. Pass på at du ikke får fanesyken og får en tendens til å opprette en ny fane for hver gang du skal gjøre noe. Prøv å begrense antall faner. Det bør ikke være mer enn 8-10 faner i en notatblokk. Som regel så klarer du deg med en notatblokk per halvår eller per semester. Så er det muligheten for å opprette en side. Nå står det jo allerede en åpen side her i fanearket mitt IKT. Men hvis jeg skulle ønske å få en ny en, så trykker jeg på legg til side. Og da får jeg opp en ny side. I denne gamle permen min så startet jeg alltid notatene mine med å si dato og titel. Dato kommer automatisk opp i OneNote. Vi kan lese datoen automatisk her nede, men jeg må gi den en titel. Notat er for eksempel det som vi er ute etter, og legg merke til, borte til høyre, i øyeblikket jeg skrev notat øverst på arket, så ble også dette tittelen på denne siden i OneNote. Om du ønsker å omorganisere notatene, det som i ringpermen vil være til å tatt ut et ark og bytte av rekkefølge innenfor fanearket, det gjør du enkelt i OneNote med at du bare går bort i menyen til høyre, holder venstre musknapp inne, og så drar du notatene i forhold til hverandre. Du kan også gå her borte, trykke på et notat, høyre klikke og velge slett.